Nei, så du falt. Du falt av bilen. Hjelp! Nei! Ikke kjør fra meg. Bilen rullet rundt. Hei, og kom til Daniel, Simen, og i dag skal vi ha en ny serie på kanalen som kommer på mandagene, ikke sant? Ja, det skal vi. Og på den serien så skal vi spinne et hjul, som da velger et spill vi skal spille som er på Steam. Så det er liksom, vi skal liksom spille forskjellige Steam-spill som er gratis for hver gang. Kanskje noen ganger vi skal ha et spill som koster penger, kanskje? Vi håper det, ikke sant? Ja, vi gjør det. Ja, det håper vi. Så ja, da starter vi å spinne hjulet, ikke sant? Jep. Ok, hvilket spill blir det? Pirates, Vikings and Knights. Ok. Jeg vet ikke hva det spillet handler om. Da trykker vi på Launch the Game. Jep. Da har vi kommet inn på spillet. Og her ser du da hvordan det ser ut. Det står en pirat der, og så da, jeg tror vi får trykke på Find Game. Ja. Ja, det er sånn der slåssespill, tror jeg. Så da går vi på... Hvordan er det vi spiller, da? Jeg vet ikke helt hvordan det er... Connect. Ja. Ok, det var bare... Boarding to Arena. Last Team Standing. Er det to spiller som skal spille, da? På to turer, kanskje? Det var jo to player, så... Kanskje jeg skal spille med tastaturet mitt da? Nei, ditt. Både ditt tastatur. Hvis du spiller med samme tastatur, så kan det gå til noe skal det. Vi kommer kanskje til å ta to spill hvis det her er veldig kort. Så tar vi to spill, men hvis det varer ganske lenge, så tar vi bare det en spillet. Vi håper på to spill på en episode, for det er litt kult. Så jeg håper dere kommer til å like den serien her. Ikke sant? Jep. Kommer til å være link i beskrivelsen til spillet. Ja, eller til det lykkehjulet da. Eller ikke lykkehjul, men det er sånn spillhjul. Vi vet at spillkontoret har også gjort det, men vi skal ikke herme. Fordi om de gjør det, så er det ikke herming. Andre kan også gjøre det. Yep. Sant? Det tok litt lang tid. Det tok veldig tid. Ja. Men da ses vi når vi har kommet inn da. Ja, da begynner det. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Ikke jeg heller. Okay. What? Trykk på OK. Skal vi være pirater, vikinger eller knights? Den helt til høyre. Den? Høyre, helt til den da. Ja, da tar vi den. Altså, det er du som spiller, tror jeg. Under pluss. Jeg tror du bare... Gå til høyre venstre, på venstre der. Siden. Der? Nei, høyre er den du var på. Der. Nei, jeg sa venstre. Der, ja. Trykker du han opp der, ja. Heavy nut? Hipp. Ja, det gjør det. Ok, waiting for place. Åh, oh, kult. Ja, det var sånn spill jeg trodde på en måte. Men vi venter på spillere. Bøy deg ned, da. Det går an, det, ja. Åh, det er et kult spill, da. Kan jeg prøve etterpå? Ja, ja. Vi tar kanskje en runde hver hvis det... det her så litt feil ut. Ja. Litt feil ut. Litt. Ja, for deg, ja. Det er null stykker innpå. Hva er det for noe? Oi. Prøv å drepe dem. Mat? Kan vi plukke noe med helt nær? Det er ikke sånn som jeg skal ha med... der er den! Lagbar! Men da starter ikke den, altså. Ok, men man kan sikkert prøve, da. Oi. Å, herregud, kom igjen da. Nei. What the fuck? Plutselig så starter den ikke å starte. Der. Der er den. Oi, støkker. Bue burde vi kanskje tatt. Jeg har ikke spilt det før. Åh, fy fader. Burde kanskje... Nei. Åh, herregud. Jeg vet ikke hvordan jeg slår igjen. Så treffer.
dritbra. Det var ikke jeg som traff meg, det var han som traff meg. Du traff han. Kom igjen da, herregud! Ah, jeg døde. Da, fuck. Jeg døde. Det er liksom 1v1, ja. Det er det det er. Ja, men da tar Daniel neste runde da. Ja. Da skal jeg spille. Hva velger du nå? Vi trenger ikke å velge det samme. Vikings. Team is full. Okay, da ble du viking. Berserker, kanskje? Det er det spillet på Minecraft. Vi berserker og... Tar dem... Vi tar... Oi, jaks. Det der inne i et hus. Hva gjorde jeg? Herregud, den musa er umulig. Å, herregud! Hvordan er det du spiller? Hvordan greier du det der? Jeg vet ikke hvor jeg går en gang. Du må følge etter de der. Eller, ja, der. Hvis du går til den. 15 meter. Det er ikke det du skal gjøre, tror jeg. Jeg vet ikke. Jeg prøver. Ok, bare slå der, du. Nei. Kanskje de der, de er ikke på laget vårt, vet du. De der 82 meter. Hvis du liksom... Ja, hvis jeg får det til, da, å styre. Ja. For det er litt vanskelig, jeg er ikke vant til den musa på Simon. Nei, den er litt sånn... Går litt fort, jeg vet hvordan jeg fiksa det. Kanskje dere vet det. Jeg tror det sliter hardt ut. Den går litt fort. Ja, det kan... Bare ikke tenk på at det høres rart ut. Hva søren? En liten øy. Vi skal slå. Det er 1 meter, det er fortsatt en litt... Det er der, ja. Det er der. Hva søren er det her? Du skal slå på den. Er det ikke folk? What the fuck? Du skal slå på den der. Ok, da har vi fått byttet plass, for det var litt vanskelig for den å sitte som vi satt. Ok, da går vi... Det er ingen innpå. Det er 2 stykker innpå. Det er en på hvert lag, liksom. Så det er liksom... Det spillet der var litt kjedelig, men... Ta den. Det står... 4 meter. Det er en kista. Det er kista der. Den. Ta den kista der. Den liksom, kanskje... Take the trust back to your team's base. Don't let the enemy stop you. Åja, du skal liksom ta den, og så skal du gå tilbake til basen. Så skal du prøve å sette den der. Uten å dø, liksom. Ok, jeg tror det er det som er meningen, ja. Du snakker jo ikke dritt. Ja, da må jeg... Du skal ikke gå inn der, tror du? Nei, jeg tror ikke. Jo. Åja, du må gå opp der. Hva er det? Der er det. Du må hoppe ned og prøve å ta den. Ja, hvordan får jeg våpen? Ok, det der. Nei. Hva fuck er det her for noe? Ja, men... Så jeg lever fortsatt. Ja, du gjør det, ja. Ja. Ja, men da, vi prøver på nytt. Ikke sant? Jep, det gjør jeg. Ja. Dette er basen min, da. Ja. Ja, men da må du hente de tingene hvis... Oi, ta dem. Ja, det er våpen, tror jeg. Jeg vet ikke. Ok, ja. Sånn. Hvor er det? Har du rustning, så kan du ta rustningen der hvis du går inn. Jeg vet ikke. Nei, ok. Ja, men da funker ikke det. Jeg tror du må gå bort til de destinasjonene der. Liksom der pilet står hvor mange meter det er til. Nå skal du prøve å plukke opp ting, tror jeg. Oi, nå er det faktisk ganske lenge siden jeg har hatt facecam, og håper dere liker det. Dette var sykt vanskelig og rart spill. Ja. Jeg er enig. Jeg tror kanskje vi, jeg håper vi får et morsommere og kulere spill neste gang. Men vi må jo, vi kan ikke jukse, vi må jo spille det spillet den velger. For det er det som er hele meningen med det spillet her. Ok. Herregud. Det spillet der var jo helt... Det var veldig rart.
Ok. What the fuck? Jeg tror at det spillet her, det var dritkjedelig. Ok, nå dør du. Han står der oppe. Blokk deg, du må blokke. Det er to VM. Det er to. Åja, de er ikke på lag, men... Jo. Nei. De er egentlig ikke... Jo, det er de. Nå må du blokke det jeg passet deg på nå. Hvis du blir skyte nå, så er det dev. Åh, du skulle valgt en archer eller noe. Å, herregud, for et skudd. De skyter bra. Jeg har sikkert spilt det der flere ganger, da. Åh. ja, men... Vi kan ta et annet spill. Ja, vi gjør det. Vi tar et spill til. Det gjør vi. Så da ses vi i neste jul. Ja, da skal jeg spinne julet. Ja, da spinner vi julet. Klar, ferdig, gå! Ok, hva kan vi få? Hva får vi? Ok. Oi, det er kult det spillet der. Det har vi faktisk spilt før. Så det, vi tar det. Vi ser hva det er for noe. Det var det første skytespillet jeg har spilt. Ja. Det er helt riktig. Da skal vi spille det andre spillet i dagens episode av den nye serien. Og jeg håper dere kommer til å like den serien her også. Så. Vi skal prøve vårt beste med å få en bra serie for dere. Hva vil dere at serien kan hete da? Ja, det kan dere skrive i kommentarfeltet. Så kan dere velge hva serien skal hete. Det er da kult. Ok, hvilket team skal du velge? Velg team. Velg. Hva må jeg velge? Du må velge der nede i venstre hjørne. Blå. Da tar vi blå. Ok. Er det mulig å undersøke? Da, det er navnet mitt på Steam. Så det er det jeg heter på Steam. Ja. Ok. Ok, ja. Det er litt sånn lag i spill. Press E to enter. E. Ok, nå skal du prøve å skyte andre. Ok. Jeg tror det spillet her er lag i seg selv på en måte. Så, ja. Du skal sprenge der den... Liksom. Shit! Åh, det her er gøy! Hvordan kjører du? Jeg husker, vi spilte det her før, faktisk. Ok. Du må liksom kjøre på de meterne der, og så skal du prøve å skyte, liksom, eller ødelegge det der. Du skal ødelegge den bilen der, tror jeg. Shit. Den bilen der husker jeg. Nei! Du skal kjøre bort, lenger bort. Det er rundt 160... Okay. Oi, nå blir du skyte på. Hvor er den? Hvor? Bare kjør. Hvis du... Ok. Nei! Ja, der var han. Ok, da joiner du igjen. Joiner tilbake. Press E, så da joiner du den bilen. Se så mange som sitter i den bilen da. Hva skjedde? Der ja. Sånn. Ok, det var litt laggy. Hva skal jeg gjøre da? Du skal bare sitte der. Og så skal du prøve å skyte ut hvis du går an. Hvis du klarer det. Nei! Nei, så du falt! Du falt av bilen! Hjelp! Nei! Ikke kjør fra meg! Ikke kjør fra oss! Åja. Nei. Bilen rullet rundt! Og så endte jeg. Åja, nå... What? Rullet den tilbake igjen? Ok. Ja, ja. Ja, hvordan lever jeg denne da? Sånn. Nei, ja. Ja, men skulle du ikke live da? Jo, men jeg må finne noen. Jeg tror du skal skyte det ene helikopteret der. Det er lenge siden vi har spilt det, så vi husker liksom ikke hvordan det er. Var det du som skjøyte det? Nei. Nei, ok. Skyte den du. Skyte. Ok. Kanskje, tror du jeg kan prøve? Ja, jeg skal bare... Ja, hvis du dør nå, så skal jeg ta. Og så skal jeg ta over da, eller prøve da. Så at jeg også kan prøve litt. Det er viktig at begge får prøve. Ikke sant? Ja, det er det. Ok, det er 180 meter til stedet der du skal springe, tror jeg. Og så hvis du hopper over der, liksom, så skal du... Ja, sånn. Da går du bortover der. Og så, ja, 140... 130 meter. Nå skal jeg prøve å komme litt fort. Åja, du skal skyte det stedet der borte, det strømgrenet der. Jeg tror ikke du klarer det med gevær, Daniel.
Da tror jeg du burde ha deg en tanks eller noe sånne ting i hvert fall. Så det tror jeg. Ja, Charlie neutralized. Jeg tror du skal skyte det stedet, eller skal du det? Skal du ikke det? Du må kjøre inn der. Eller gå inn der. Ok, der er det stedet 28 meter. 22 meter! Er det den? Ja, det er den der. Du skal prøve å ta den. Hva skal du prøve å hacke? Hva skal du trykke på? Du skal ikke skyte den. Jeg tror kanskje du skal trykke på en knapp eller noe. Ok. Nei, det var ikke den knappen. Jeg tror de andre løs skal prøve å forsvare hver sin sånn. Nå kan du gå til, du kan trykke på den. Jeg må bare skyr på. Ok, ja. Da, vi, ok. Ja. Ha, det er mange som ler der. No, og så mange som skriver no, ha. Ok, ja, ok. Ja, hva var det her for noe? Vi har spilt det før, men det var ikke veldig gøy nå. Jeg skjønte ikke meningen om å spille, men... Nei, ikke heller egentlig. Ja. Jeg lurer på hva du skal... Eller var det på vårt team? Kanskje du skal gå til andre siden? Eller... Nei. Da hadde ikke jeg spørt meg der, i hvert fall. Nei, det tror jeg ikke. Oi, nå blir det skyttet på. Av hva? Av hvor? Hvem blir skyttet på? Ja! Det er jo ingen, det er bare deg der, liksom. Du er den eneste på laget ditt som er der. Hjelp, hvor er de? Kom igjen! 98 meter, 94. Jeg har skutt på. 80 meter, 70 meter, 60 meter, 50 meter, masse sånne ting. Okay. 37 meter, 32, 20 meter. Det er bortover der. Ja. Ok, for et spill. Det var ikke veldig kult, men... ok, du... Nei, de må ikke skyte... Den der kan skyte deg! Du må ikke... Prøv ikke å ta den. Eller, prøv å ta den, vet jeg. Ok, ja, men... Ja, skal du spille da, eller? Jeg tror at vi sier ha det for dagens episode. Yep. Så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det når det blir en del sånn. Så ha det!